Didrik Solli Tangen, velkommen. Selveste. Så hyggelig at du vil være med på dette. Ja, det er veldig gøy, vet du. Er du skjell- eller lefsemann? Du, altså, det som er litt morsomt da, det er at jeg pleier å starte å gjøre sånn, så tar jeg sånn. Så tenker du kanskje, åja, han er en skjellmann. Men så kommer overraskelsen. Og da gjør jeg sånn her. Ja, du tar den, ja. Så jeg er der, da. Men hvorfor? Det er noe med at det er godt, og det er praktisk. Så det er liksom... Nå er jo jeg tacokjenner. Da har jeg spist taco siden jeg var... Jeg vet, 1 år eller noe sånt, tenker jeg. Jaha. Ble fostret inn vet du, fra Porsgrunn, så får du det ganske tidlig. Riktig. Så nei, det har jeg spist mye, altså. Men kjæresten din, Benedikte, er hun skjell- eller lefsejente? Lefse. Hun er lefsejente, Ja. Og hun liker også å knuse skjellet opp i huet også. Så dere lager ganske lik taco, dere? Ja, men hun er egentlig ganske glad i tacosalat. Ja. Så hun kan egentlig sløyfe hele... Ja, altså begge deler, egentlig. Men hvem av dere gjør jobben da? Hvem av dere lager i stand? Jeg ligger her, på en måte, ved kjøtt og sånn, steking og sånn. Og så er hun mer her. Så det er samarbeid. Ja, det er samarbeid. Ja. Men vil du si taco er en vennemiddag, kjærestemiddag eller solomiddag? Ja, det kan jo være så mangt. I Porsgrunn er det taco til alt, kanskje? Ja, der er det ikke noe som heter taco lørdag. Det er taco... hvilken dag er din tacodag? Ja, nei, men jeg føler vel at kanskje det mest... taco er vel noe av det mest sånn... Det er det å tapas som du kan bruke som sånn vennemiddag. Det er lett. Alle går og forsyner seg litt av hver, og så tar med seg en tallerken og eter, liksom. Så det... Ja. Du har ikke en fast dag i uken? Nei. Det er faktisk ganske lenge siden jeg har spist taco nå. Eller jeg spiste før jeg kom hit, men bortsett fra det, så er det ganske lenge siden. Men vi får sette i gang med å lage taco. Men du er kanskje litt støl, forresten? Ja, nei, det begynner å hjelpe seg nå, altså. Det gjør det. Du har vært med i Birken, du? Ja, jeg beit vel over ganske stort eple der, som var tungt å svelge. Yes, så du brukte 4 timer, 46 minutter og 11 sekunder, så du tok pause underveis, du da? Nei, jeg gjorde faktisk ikke det. Jeg tror det var 1 gang av sykkelen, og det var helt på slutten, og da hadde jeg så vondt i ryggen at jeg hadde lyst til å legge meg ned og begynne å grine. Du sa etterpå at du aldri kom til å gjøre det igjen. Jo, for nå har jeg jo en 10 å slå, så jeg må jo slå den 10. Så du skal gjøre det igjen? Ja, jeg tror jeg kommer til å gjøre det igjen, altså. Ok. Men greit, så da har du valgt deg en lefse, og du har knust noe skjell. Yes. Hva er neste på? Nå er neste kjøttdeigen, og den er jo som regel ganske varm når jeg lager taco. Så da er det... Skal vi se, er det litt godt med kjøttdeig på. Kjøtt er jo det viktigste. Det er det viktigste for deg, kjøttdeigen. Ja, det er jo det som er mat. Og bruker du da, lager du eget krydder, eller bruker du ferdigkrydder? Nei, jeg bruker ofte ferdigkrydder, altså. Ja. Jeg bruker posen, men jeg pleier å ha litt hvitløk oppi kjøttdeigen mens jeg steker. Fordi at det gir litt ekstra god smak, da. Men det er klart at da er det kanskje best å holde seg hjemme resten av kvelden. Ja, du tar ikke litt hvitløk, nei? Nei. Ok, kjøttdeig. Ja, og da er den varm. Ikke sant? Kjøttdeigen er varm. Så Hva insinuerer du at vår ikke er varm? Det høres sånn ut. Ja, den er ikke så varm, da. Nei, ok, ja. Så det som på en måte ikke vil skje nå, det er at osten smelter. Så da skal liksom osten oppå her, og så skal den liksom smelte, da. Ok. Ikke sant? Jeg vet ikke hvorfor, men smelta ost smaker bedre enn vanlig ost. Ja, men jeg kan være enig i det. Altså, det er litt rotete, men det er kanskje fordi at du slurver litt nå, eller pleier du å være så rotete i tacoen? Jeg tenker som så at den her skal brettes. Det er ingen som skal se hva som er inni der. Nei. Så jeg tenkte også... mer at det tyter litt ut på siden her. Åja, sånn, ja. Ja, nei, Du pleier å være litt mer nøye. Nei, egentlig ikke. Jeg rydder opp etter meg. Så når jeg er ferdig med lefsar, på en måte, så rydder jeg. Men bruker du fingrene eller gaffelen for å ta restene? Og du tenker på det som havner på tallerken. Jeg spiser gjerne opp lefsa, og så har jeg med gaffel. Og så soper jeg sammen resten. Men når du spiser med lefse, så er det jo nesten ingenting. Da kan du jo nesten sette tallerken rett i hylla igjen. Ja, det er sant. Ok, videre. Hva er neste? Så tar jeg også litt grann... Nei, jeg tar ikke løk. Oi, sorry. Jeg må ta litt tomat. Det synes jeg er godt. Rekkefølgen er viktig her. Ja, litt. Nei? Jo, litt viktig er det. Den er veldig viktig for meg. Det er liksom, den biten med liksom frukt og grønt, ikke frukt, men grønt da, den kommer liksom på toppen, som har litt salat. Og så kommer liksom den der støffinga liksom da. Sånn, se her ja.
Skal være litt Han overalt. griser fælt. Ja. Jeg har jo sett tacoen til Didrik før, for vi satt jo sammen på Folkets hus i Porsgrunn da vi var små og spiste taco. Og så jeg er ikke så veldig på maisen. Skal du ikke ha sånne sterke ting? Er Jo, du glad i det? jo. Se nå. Så må vi ha godt med sånne på. Og den kjøper jeg hot. Den skal være hot. Ok. Så sper vi på med litt av sånne her. Ja, de pleier jeg å være litt mer forsiktig med. Ja, Ja, men det er så godt. Litt og litt. Ja. Det er liksom du får igjen når du skal ut. Men det er godt. Så skal vi ha Å nei! Herregud, jeg har jo bomma skikkelig her nå. Hva har du glemt? Skal jo alltid smøre det her i bånn på lefsa. Åh, ja, men da har vi Jeg så nevnt ikke, det. ikke sant? Så den skal først, den smører jeg liksom i bånn der, da. Hvis ikke det er sånn, så smører jeg den i bånn. Så det er de to. Men det glemte jeg nå. Eller Men, ja, ikke sant? Guacamole, ja. Men da tar vi den. Nå er den nødløsninga, så tar vi den på toppen. denne kan du få smake på selv, Didrik. Ja, Sånn, og så er det jo Se hvor fint det blir. Ja. Så tar jeg den bare der, ikke sant? ja Der du husker jeg. gjør sånn som meg, bretter inn nederst først. Ja, for at da søler den ikke så mye. Nei, det er Skal vi se lurt, her. Og vi får Oi sann. Sånn, ja. Bra. Og der har vi den. Tusen takk. Dette var veldig lærerikt. Tacoen til Didrik, rett og slett. Takk for at du kom, Didrik. Vi er tilbake på mandag. Da med blant andre Erik og Chris, Showgirls og Håvard Lilleheie, som du skal ut og kjøre bil. Ja, det skal det. Ja, Vi det blir ses. moro. Smakte det, eller? TV 2 hjelper deg har besøkt